Jag tillbaka till fotbollsregler då. Det har ju ett par andra där som är ett par friska tips som vi måste börja göra. Det är ju för exempel ska också förlåt inte vara låt att byta spelare efter 90 minuter under extra tid. Det borde vara en väldigt grej regel. Ja. Hur fan ska man byta spelare till 94 minuter? Nå, enkelt. Hä? Är inte det sätt hur svårt är det att införa då? Ja, det är ju helt uppenbar. Ja. Ingen bytte men jeg, 85 tänker jag. Och så går det också en klocka så när du ska ha den där bytteborden uppe så går det att du har 20 sekunder att löpa ut eller 15 sekunder på att löpa ut och göra bytte. Ja. Så är det för gult kort. Yes. Och hvis du har gult kort från för så blir du utvist för du räcker att byta. Yes. Så du får måste faktiskt löpa ut. Bytteklocka. Ja, ja bytteklocka. Du måste ha på NBA 21 sekunder eller det där short clock. Perfekt. Ja. Och så är det andra snasna ting då. Jag kan skjuta den som är alltså det var mitt lodd i fotbollslivet var det här och den regeln vill ha fått bukt med det. Och vi snackade med Fritz Aanes, brytaren, landslagstränaren i bryting. Norges fetaste fyr. Mm. Ja, jag så hade det hade han innan har du sett ja. Glemme, eller? Nej. Skjuta den serien. Väldigt gøy som det. Veldig gøy. Men han, vi bare snakket om liksom filming i fotball kontra bryting og sånn, så han nevnte jo at det finnes jo på en måte filming i bryting også. Men det som var så fascinerende der, og som vi ikke brukte noe tid på, for at da følte jeg sånn, her var Sven veldig enig i intervjuteknikkstilen. Altså, for han sier noe som er superinteressant, men han sier det så kort, at her er ikke noe vits i å vite noe mer, for hvis pirker noe mer inn her, så kan det bli kjedelig. Mm. Og det at han sier bare sånn, er det ulovlig å si noe til dommeren? Det er også et bunke. Han sier bare, det er ikke lov å si noe til dommeren. Du kan ikke snakke til dommeren. Mm. Og det er sånn, det er jo det du hører av fotballfans, av folk som er interessert i fotball, folk som ikke er interessert i fotball, folk som hater fotball, er det en ting de alle er enige i, så er det at, fan det er så teit når fotballspillere står og klager til dommeren. Jeg var en sånn selv. Men det er for at det er lov. Og det man diskuterer etter hvert nå er liksom, men er det lov til en 5 sekunders liksom, zone der du kan banne så mye du vil, så lenge du ikke skikanerer den liksom. Og så må du skjerpe deg, så får du ikke gult kort. Men det burde vært sånn, nei, det er ikke lov. Jeg har hatt akkurat samme punkter på min sånn drømmeregelliste, og jeg drøfta det med Edvardsen da han var her, første gangen tror jeg. Og han hadde et eller annet, skal vi si, han halvfornuftig svar på at det ikke nødvendigvis var en god, for jeg er også helt igjen sånn, bare ser liksom dommeren i øynene nesten kvalifisert til gult kort da. Og det er sånn, jeg elsker at man har såpass autoritet og en sånn kampleder som man ikke kan påvirke eller manipulere, for det er jo også problemet som spesielt på aldersnivå. Jeg husker jo sånn på at vi har, når du spiller i nederdivisjonen eller yngre fotball, så er det unge fotballdommere som offrer liksom en helg og reiser og dømmer og bare får dritt slengt etter seg og drapstrusler og vold. 500 kroner i lomma. Og så 500 kroner bare gjør liksom, som sørger for at den kampen kan bli spilt. Og ender opp og står der for 500 kroner for å bli pisset på. For dem vil det jo være en kjempehjelp, men også på profesjonelt nivå. Bare sånn at de ikke snakker med dommer, helt enig. Men da hadde Edvardsen også om at noe som er viktigste for han som kampleder var jo da å snakke med spillerne. Han ville snakke med spillerne selv for å roe dem ned og manipulere like mye tilbake. Så nå må du passe på det, for nå så jeg deg i sted. Altså, han mistet instrumenter ved å ikke kunne snakke med spillerne, og de han også kjenner fra før, og kan liksom påvirke de til å skjerpe seg selv og gi de advarsler og senke energien på banen. Mm. Så han mente at det med sånn null-spik-regel vil også påvirke at dommeren ikke kan snakke med spilleren, kanskje? Jo, men det er tønne egget, det der da. Så dommeren kan snakke med spilleren, men spilleren var sånn. Ja, men det er to ting der da. For det første, det finnes jo allerede en regel. Det er jo ikke lov, det er jo en sånn regel i fotball, at det er bare kapteinen som har lov til å snakke med dommeren, egentlig. Ja, men det er jo bare en regel som blir overholdt, liksom. Ok, er det det? Men den blir jo, det burde jo bare blitt straffet med gul kort. Og det som er så rart er at det funker jo så utrolig mange andre idretter. Håndball, i hockey jo. Ja. En ting er, bryting, det er sånn masse. Hockey er et veldig godt eksempel, fordi det er bare sånn, beklager, du er ferdig. Ikke bare, og det er sånn, og situasjonene er også ofte mye mer liksom eksplosive i hockey da. Ja, du får en albu eller får en skulder i tryn liksom, for du mister en tann. Ja, også, og likevel så er det bare sånn. Og så okay, mener du at han var tidligere i situasjonen enn deg, men det er du som, og så blir du sur for det. Det er som for 2 minutter, så sånn,
Nei, men da blir det ikke 2 minutter da. Da du ut da. Da ferdig, ja. Da ferdig da. Ja. Få det bort. Tullu. Dra til tannlegen. Ja. Hva synes du om den regelen her? Det mest irriterende, dette her også sånn en fin straff for de mest, absolutt mest irriterende typene fra aldersbestemt nivå. Du husker hvem typen som gjorde akkurat det her, som lærte, som hadde sett litt for mye på fotball. Gjør meg klart, det er rett på TV. Og det her er jo snakk om når dommeren blåser, og så er det frispark til deg, så plukker jeg opp ballen, bærer ballen 2 meter, og så kaster jeg den opp i lufta til deg. Ja. Og gjerne litt sånn et sted hvor du ikke får tak igjen, og bremse spillet fullstendig da. Mm. Det er sånn tilbake til håndball. Tar du på ballen etter det er blåst? Kort. Hvorfor, altså, kan vi få en regel, i det er blåst, så har du ikke lov til å røre ballen hvis det er blåst mot deg. Du tar på ballen, hvis du bykker den en annen retning, selv, du skal ikke bare bort inn. Du skal bare trille den veien den skal trille. Dødball. Og sant, vi har jo en sånn viss regel på at hvis du er sånn sur og skyter ballen, du skyter ballen allikevel, så får du kanskje gul kort. Mm. Men bare sånn nulltoleranse for det greiene der. Også en sånn fin med uttaling av tid da. Det vil jo effektivisere spillet helt sinnssykt. Mm. Nei, det er jo en kjemperegel, og det er jo et mysterium at ikke det her allerede finns og funke. Men nesten så jeg mistenker at liksom alle oss fotballfans og dommer og alle som driver med fotball liksom, jeg tror kanskje vi liker den kranglingen litt også, for det hadde jo vært det hadde vært mulig å kvitte seg med den her ringen rundt dommeren og fått det de gjør i håndball, men det er jo gøy med kranglinger. Ja, vi lever i en litt sånn konservativ løgn på fotballen at ting forandres ikke fordi vi elsker det gamle spillet. Fotball er en gammel sport, vi gjør ikke noen store endringer. Kan du tenke deg noe som på en måte, jeg kan ikke tenke meg noe vakrere i fotball enn at man tar 2 stykker står og tar senter. Mm. At vi har fjernet det, tenker sånn, ok, da finnes jo ikke fotballkonservativ eller gammeldags, for er det noe som på en måte er helt meningsløst, totalt meningsløst, men også litt vakkert, så er det 2 spillere som står sammen, visker litt før kickoff. Det er liksom kampmagien at de 2 skal gjøre avsparket sammen. Mm. En sparker fram, en sparker bakover. Den kunne vi ta bort. Det var, liksom, det var ikke noe historisk verdi i det. Nei, det var helt unødvendig. Da tenker jeg at da er det jo tydeligvis mulig å endre ting her. Ja, men ja, tilbake til den dumme greia, så tror jeg, og i hvert fall sammenligninger med både ishockey og håndball, og nå har vi nevnt amerikansk fotball, da. Mm. Men det er jo også den neste interessante delen, tenker jeg, som fotballen burde tenke på, er jo flere dommere. Ja, vi har... Er det ikke jævlig mange dommere da? Jo, men det er akkurat det. Men det er jo så forskjellige nivåer på dem, og det er det som ofte er problemet med vareavgjørelser, er jo at den ene kamplederen er jo fortsatt den som på en måte har svaret. Så som man ser i Premier League nå, er at VAR kan på en måte, og føler heller ikke det 2 varianter der, at de kan overprøve dommeren hvis ikke feilen var clear and obvious. Mm. Altså at dommeren sin feil var clear and obvious. Som gjør at man får noen veldig merkelige situasjoner der. Dommeren har gjort kjempefeil, bildene viser at det var kjempefeil, men det var ikke clear and obvious. Det var ikke kjempefeil nok. Ikke sant? Og i alle de her andre idrettene som er mer amerikanisert i den formen at de er på en måte i større grad skapt i TV-formatet, har jo 2... Jeg bare tar med 3 halvlitre, tror du? Ja, 2 eller flere dommere, som gjør at da man har 2 eller flere kampledere. Mm. I fotball så har du jo assistentdommere, 4. dommer, VAR og en kampleder. Ja. Og den kamplederen begynner å ha ganske mye greier som han skal forholde seg til, og passe på, og ta stilling til. Thank you. Som gjør at jeg tenker, hadde man bare fått inn en... Bare, det er et eller annet som irriterer meg med fotballdommere, som ikke er deres skyld, men de må jo bevege seg i den her klassiske diagonalen. Mm. Diagonal running. Så altså, det her høres ut som, jeg har nørdet veldig på det, men jeg la spesielt merke til det i går. Nederland-Norge. Det gjør jo at han på en måte på et bestemt vis må forholde seg til den ene diagonalen da. Selvfølgelig, så vidt jeg har skjønt, så kan de jo bytte, men de forholder seg jo til at linjemannen eller assistentdommeren er på venstre side her, og så på høyre der, så da skal han gå imellom der. Ja. Som igjen gjør at av og til så er dommeren på ekte mye mer i veien for det ene laget på den ene siden
Ja, ja. Enn han for det andre. Ja. Det bare sånn, men hvis et venstreving, utrolig klønnet. Hvis et venstrevingen kan få linjedom, har linjedommeren på sin side, på begge, etter sidebytte også, som da at linjedommeren ser hva venstrevingen ja. Utsettes for lettere enn på andre siden. Mm. Hvis det hadde vært en sånn Pep Guardiola-aktig fotballtrener ja. Gjerne, så hadde her vært en ting jeg på ekte hadde tenkt på. Vært sånn, Sterling bedre form enn Phil Foden. Han må spille på den siden der han har minst mulig, eller minst i nærheten av dommeren. Når vi, siden vi også har, City har alltid ballen mye, ikke sant? Fordi dommeren er jo bare en liten mann på en stor bane, ja. Men han tar jo opp mye plass. Ja. Han gjør jo det. Ikke men, Paul Durkin. Men linjedommere, spiller de, er de spiller, oppstilt på samme? Du må si assistentdommer ved 2021. Jeg liker ikke ordet. Renholdsverk, nei, renholdsarbeider, assistentdommer. Ja, det er så mange nye titler.